Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny video fra Pokémon Let's Go Pikachu. I dag skal jeg faktisk duellere Pokémon-kamp mellom meg og Martin. Ja. Mitt beste team mot din beste team. Ja. Skal vi se. Da er det bare å velge. For at vi har brukt litt tid til å... stappe inn masse candy på våre Pokémon da, så det blir mye sterkere. Vi setter inn alle seks. Alle seks, det blir full kamp! Jeg gleder meg. Ja. Det blir gøy, ass! Er det klart å bli rekt? Vi får se, vi får se. Bra, bra graphic. Mm. Ja, da har jeg din Eevee på med krone. Ja, den koster 1 million. Ja. Og du sender ut først... Oi, Cloyster. Ja, ok. Ja, vann mot vann. Ja, jeg får bare starte litt forsiktig da. Med protect. Lykke Skold. Det er også sjanse for at jeg blir burna. Ja. Oi! Haha! det var lykke til, altså. Ok, nå ser det ut som at... Vi begge to blir... Jeg er forgifta, og du har blitt burna. Burn liker jeg ikke! Vi liker jeg ikke! Åja. Du bruker protect også, du? Ja. Okay. Nei! Farlig. Yes, yes. I drew from. Den er kraftig. Ja, den er kraftig, altså. Dry attack. Ja, jeg fikk Google hit, men det er ikke nok. Det er ikke nok. Det blir ikke som at kampen skal vare i 20 minutter. Det er tidsfrist på 20 minutter. Så det holder for meg. Ok, du trekker vekk. Ja, jeg kan få bruke på hans ende. Ok, Bulbar, hvem er det? Åja, det er Venusaur. Ja, min svar er ganske tanky, så jeg tenker over seg. Ok, jeg tror nok at jeg... Ok. Ja. Ja, men jeg får fortsatt gjøre sånn. Ja, ja. Ja, du megautviklet til deg, ja. Ja, ja, ja. Ikke noe problem. Slush bomb. Fy. That's something, eh? Ja. Jeg får megautviklet deg også, da. X. Ah, ok. Det er blitt omgjort til en dagtype. Nei! Mr. Helgi, hvem er det? Nei! Bomma med Fire Blast.
må være forsiktig med å bruke sånne grep, vet du. Ja, ja, ja. Jeg er klar over det. Jeg er klar over det. Ja, men så du hadde hypermen på også. Det har jo også en liksom lav accuracy. Ja. Du skal være forsiktig med å bruke. Ok. Jeg bedte på at den dragonen her er ferdig på deg. I'm 98% sure. Ja, si det du. Item, ok. Ja. Kom igjen, Volvo, du er en tank? Åh, han er tank. Ja, jeg selvfølgelig er en tank. Han er tank? Ja, selvfølgelig er han tank da. Outrage! Åh, nei! Dragon type move! Åh, ja, fyller han altså. Ok. Seems like you're having a hard time with a mean Venus over here. A Bulbar. Okay. Yeah, I lost that. Look at that. Det er litt sånn dumt, men Outrage, du er låst til å gjøre det om og om igjen. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Ja. Nesten. Ja, du er fortsatt låst på Outrage, da. Ja, du gjør det to eller tre ganger. Ja. Ja, det er en gang. Nå er vi forbi, da. Ja. What? Åh, det skulle ikke ha gjort. Ok, da får jeg bare håpe at jeg kommer igjennom på Confusion. Nei, det gjorde vi ikke. There I go. Han gjorde mye jobb. Oh my god. Ja. Ok. Magnet Legs, det er... Ja, Magnetron. Japp. Ok. Jeg try attack, ja. Oh, there's the Pikachu! Okay, I can't paralyze that thing, that's the only thing. Mm-hmm. Can't paralyze it! Yeah. Oh, okay. Ja, min Pikachu kan bruke digg. Ok, du trekker tilbake, da. Ja. Ghost Bat, og det er... That's my jersey. Ah, ja. Nei, den har bare ikke brukt... Ah! Ok! Nei, bomma jeg! Du har helt en sånn low accuracy attacks, Robben! Nei! Nei! Nå blir det vanskelig, Robben! Det er uenlig på å treffe den her, Merke! Ja! Jeg bare satser, jeg! Må ikke risikere så mye, Robben! Jeg bare høver. Ja, det må jeg, altså. Ok, fine. Se der! Oh, there you go to the top. Ok, du kan ikke til top. Nei, ikke det igjen, da. Ja. Get him! You still have one Pokemon left, eh? Ja, igjen. Og du har mistet bare én, du! Ja. Woo! A chance. Okay. Ja, du må recharge. Sick.
Are you ready for a surprise? Are you ready for a surprise? Ja, ja, ja. Oh, sweet! Åh, oh, seriøst? Ja, ja, du vant. Yes. Skal jeg ta en til? Nei, du? Ok. Ja, vent litt da. Jeg har et annet idé. Ok. Metronome Battle. Ja, det kan jeg godt ta. Ja. Men ikke det målet med. Nei. Men vi tar det neste gang med Metronome Battle. Så vi skal bare fange bare... Vi får bare bruke bare Clefairies. Du, så vi bruker 6 Clefairies. Ja! Det blir full 6 på 6 Metronome Battle. Ja, det blir bra. Ja! 6 på 6 Metronome. Da får du masse sånne angrepp som du ikke visste det eksisterte heller, vet du. Ja, ja, vi får se. Det er mer i nye generasjoner, for at det her kan ikke... For, altså, det er liksom nesten kun generasjon 1. Ja. Å bruke, da. Så du kan liksom ikke få Perishong eller sånne ting. Nei. Eller Mystical Fire, sånne ting. Ja. Ok, folkens. Det var vår ordinære duell. Pokémon-kamp mellom to brødre. Vi skal... Det er altså ikke det siste gameplayet fra Pokémon Let's Go Pikachu. Vi skal ha et Metronome Battle. Som er bare Clefairies. Yep. Ok, det var det. Ok. Tusen takk for at jeg så på. Ha det bra. Ha det bra. We'll be right back.